far, far place. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag tenkte jeg vi skulle prøve noe nytt, og vi får rett og slett se hva dere syns om det. I dag tenkte jeg vi skulle spille Happy Wheels. Jeg synes det er et utrolig gøy spill. Jeg har spilt en del, og jeg synes det er gøy. Men det er rett og slett... Oi, shit. Sånn. Det jeg tenkte vi skulle gjøre var å prøve å spille gjennom den her. Vi bare spiller nedover og ser hvor lang tid vi bruker på forskjellige. Og vi rett og slett bare starter på toppen og spiller oss nedover. Så vi kan rett og slett starte på The Climbable 2. Jeg er litt usikker om jeg skal... Fader. Sånn. Jeg må vende meg til det der. Jeg må nesten drive og lese denne her, synes jeg. Så vi starter med The Climbable 2. So soon. The answer is yes. Next level, Pixel Art Museum. Leave a suggestion for displays in the replays. I'll go through them. Thanks for playing. Minor notes. Landmines may kill player on rare occasions. The whiplash effect has been significant. Og mappet er fra Future Busman. Jeg kommer til å lese det som står der på engelsk. Det, rett og slett fordi... Fordi jeg er ikke så god til å oversette, så hvis dere vil oversette... Jeg skjønner sånn halvveis hva det betyr, men det er ikke det. Men... jeg tror kanskje jeg skal skru ned den lyden der litt, ja. Sånn. Dunk. Oi! Vi prøver en gang til. Ok, jeg vet ikke... Jeg må spørre deg om en ting. Når det gjelder sånn tries og sånn, vil dere at jeg skal prøve en viss antall ganger, eller skal jeg prøve til å klare? Det er da deres valg. Hvis dere selvfølgelig vil se mer av det her da, det er jo ikke sikkert dere vil det. Jeg skal... Det er ikke sånn, åh, her skal dere se mer av, liksom. Det er liksom... Jeg spiller her for å se om dere vil se det, liksom. Oi, det er dårlig greit. Det er jo litt gøy, egentlig. Selv om jeg trenger bare, egentlig bare holde opp, da. Where is my elf? Legge litt da, men det er rett og slett fordi mye blod. Oi, nei, ikke dø. Opp, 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 oi. Og vi klarte den. Ja, jeg demper litt PC-en litt da, sånn. Ignorer det. Jetpack Pro. Please rate it 5. And who is fastest? Laget av Keep Rare DJ. Oi. Aha, det er sånn det funker, ok. Pro? Jeg er pro. Jeg er pro, jeg. Kan dere nekte meg? Nei. Jetboy 2. No with Lightwars. Please rate and make awesome replays. A far lane loco. Forward, backward. Backward. Åh, det er det greiene her, ja. Ok. Nå har jeg sett noen spill før, så... Rett bare løpe på. Oi, lag. Åh, vi klarte den. Nå har jeg sett noen spille, så den er ikke sånn stor for meg, liksom. Men vi prøver neste, det er Glassbreak. Enjoy. Ah, Kenzo Kido. Glassbreak, skal vi bruke han da, kanskje? Jeg må lese hva det står. Glassbreak level. Glassbreak, rotating glass. Glass wall. Glass fall. Rotating bottle. Bottle fall. Ok! Level 1. Level 2. Nei, det er fortsatt level 1. Wide, bredde, streng, stabbing, no, stabbing, no. Å, herregud, klart. Det er så flink er jeg i det her. Jeg gir ikke å lese opp alt som står der, jeg får heller bare kjapt dere å lese før. Hvis dere vil se hva som står der, den her stabber, altså. Kom igjen, da. Oh my god.
Må liksom ta alt over det. Kom igjen da, kom igjen. Kom. Hot. Alloll. 1, 2, 3. Boom. En gang til. Det var ikke så langt tilbake jeg skulle ha. Dra litt på bakhjulet. Kom igjen da. En gang til. Jeg gir ikke til å gå så langt tilbake. Nei, sær. Den her tar vi ganske litt sammen. Level 2. Nei, det her er egentlig dritvanskelig det her. Nei, hjulet mitt ble ødelagt. Det er ikke veldig bra, tror jeg. Kom igjen da, kom igjen da. Og level 3 igjen. Ok, da klarte vi level 3. Jeg skjønner ikke hvordan her er så vanskelig da, men... Ok, sånn, sånn, sånn. Haha, jeg skjønner. Genialt. Kom igjen, mor. Nei, det var level 5 også, ja. Hva er det, ja? Bull 4. We did it, right, we did it, yeah. Vi tar en level til, tenker jeg. Kill the target. A happy Elio. Who? Retry. Who? Vel, vi tar en til vi. Swordthrow. Nei, Swordthrow. facebook.com/seasalt1000. Ah, seasalt1000. I, eller I, eller L, eller hva det er. Swordthrow er ikke min sterke tid, altså. Santa Claus, die. Oi, treffer jeg, ja da. Det er bare han der borte der igjen. Nei. To forsøk, ett forsøk igjen. Nei, vi skal klare det, nei. Nice shot, me. Litt forsøk. Prøv igjen. Oi. Nei! Prøv igjen. Ok, han døde. Han døde hvertfall nå, da. Fuck. Men da, ta han bortest. Bortest til deg. Ja da. Ja da. We did it. Det legger jeg ikke da, eller? Jeg har nok kanskje ikke den beste PC-en til å spille der egentlig, eller da, men... Samme. Bitch, Santa Claus is not nice. Sorry barn, hvis dere trodde på julenissen. Den er ikke så snill som dere tror. Nei, julenissen er still mann, men ikke Happy Wheels. Men det tenker jeg blir alt for i dag. Om dere likte videoen, så legg en like, kommenter og abonner. Og hvis dere vil se mer, så gjerne legg en like. Og gjerne kommenter om du vil se mer, og om du vil at jeg skal fortsette som jeg gjør. Bare prøv å klare den, eller om jeg bare skal ta 3 forsøk. Det hadde betydd mye for hvordan jeg gjør det, og hva jeg skal gjøre. Og så bare legg en like, del videoen til dine venner, del på Facebook, Twitter, Instagram. Whatever you can find, and we see you later. Ha da.
Boom. Fail. Ha da. Ja, men ja, gjør det dere sa, og så ses vi. Ha da. Ha da. Ha da. Ha da. Ha da. Ha, ha. Nei.